Jonas, hva er det du driver å rekke med? Haurivis ondsete! Nei, nå. Data! Den. Fadelauke! Nei, du, jeg tror så reiser du maler opp en keifer. Finns ikke et par! Finns ikke en jævla lagtjekke? Nei. Enten så er sete, Olav. Du, nei, faen, ikke fornøyd med noe. Nå skal jeg ikke se ut på Madonnaen der. Du håper meg. Åh, fy da fader. Det er nok av den bambusen. Ja, da kommer han, for det springer. Og springer nå, Jonas. Ja, nå er det bare å gjøre det du gjør best. Hei! Ja. Kjører jeg? Ja. Kan du prøve å raila? Ja, da, da. Skal vi vise? Ja. Vent da, jeg må sitte på meg nå. Oi. Den blir en valgting. Oha. Stop me now, well. Put my back close. Fakt du meg som så jævlig mye vunner der enn du fakt noe stort det på. Hvorfor kjør du dårlig? Jeg er helt på stupa. Åh, faen.